Her går 10 år gamle Jordani. Da jordskjelvet rammet Haiti, ble han begravd i ruinene sammen med mora si. Mora døde, men Jordani ble reddet ut etter 2 døgn og bor nå sammen med tanta si. Jordani mistet det ene beinet, men han mistet ikke motet. Han er et av barna Røde Kors hjelper til et bedre liv. Jordani går med protese, og han får terapi. Når han blir stor, vil Jordani bli lege, så han kan hjelpe andre som har det vondt. Men det første målet er å bli frisk nok til å spille fotball med kameratene igjen. Du kan se mer til Jordani under artistgallen lørdag 9. april.